Se og Trond holder på med noe. Følg med. Smak på det bladet der, for eksempel. Det ytterste der. De er veldig gode. Aldri noe du... Nei, det er ikke farlig. Jeg kan gå god for det. Jeg er skeptisk. Det er gul. Det var jo kjempesterk. Å nei, han har tatt på den. Den gnikker. Og sånn en gnikker. Og den chilien. Det var... Er det... Jeg begynner å svette i panna. Jeg brenner jo på tunga nå. Det der var dårlig gjort. Du må kjenne på lukten. Jeg visste. Det var...